Vi har så lite bål og klappe en stund, så er det gå hjem igjen. Vi ser om det blir noe skiføre da i vinter. Ja, neste snø. Ja. Da blir det bare å gå litt på, ja, på grusveien i begynnelsen. I høst så gikk jeg opp i åsen rundt hele vannet og plukket blåbær og kantarell.